Hallo alle sammen, og velkommen til din favorittpodcast, Anticoach-podcasten. Dette er episode nummer 42, og den er kalt Ikke pass inn. Ok, ny høst, ny onsdag, sommeren er over, og vi er i gang igjen. Heldigvis. Jeg er jo rett og slett veldig glad i høsten. Jeg er, kanskje sommeren er vel kanskje en favoritt, men høsten er, hva skal jeg si, min, altså det er veldig, veldig, altså høsten, da går du i gang igjen, året starter, sånn jeg føler det i hvert fall, året starter ikke rundt nyttår der, året starter på høsten. Da har du fått ladet litt, du har blitt solbrent, og du har liksom kommet i gang med, fått litt energi, og du har ikke minst nye ideer. Er du med? For min del så er det hvertfall sånn om sommeren, at det er nye ideer som på en måte siger til. Det er når du får litt tid, litt ro, da er det liksom, da kommer liksom de nye tankene. Og derfor gleder jeg meg ekstra til denne høsten egentlig, fordi at skal i gang med litt nye prosjekter som jeg er spent på, men det kommer, vi må snakke mer om det etter hvert, men det kommer, og jeg er spent og gleder meg og klar for å jobbe, rett og slett, og ikke minst komme rundt, være rundt og holde foredrag og treffe folk og snakke med folk. Det gleder jeg meg veldig til. Men jeg håper du har hatt en fin høst, nei, fin sommer, og er klar for høsten. Det er jo, kanskje du ikke er klar for høsten, men jeg håper du blir det etter hvert. Uansett så er høsten her, og da skal du i hvert fall vite at vi heier på deg. Men jeg tenkte liksom i dette da, med, som vi snakker om nå, så episoden liksom ikke passer inn, for jeg har rett og slett, poenget er ikke at dette blir ikke en så veldig lang episode, men jeg har bare lyst til å si noen korte ting da, om dette. Fordi at, det er kanskje litt fordi jeg har tenkt på disse tingene i en del, og tenkt på dette både med det å passe inn og ikke passe inn, og hvorfor det er en verdi, hvorfor det er viktig å ikke passe inn, hvorfor det er bra, rett og slett da. Og for min del så har jeg kanskje alltid følt det da, at jeg ikke passer helt inn. Kanskje alltid følt at type litt sånn outsider type på den, altså jeg vil si på en, at det er positivt da, si det aller først. Men liksom, jeg vet ikke, jeg har aldri følt jeg passet inn i skolen på den måten, av ordinære skole liksom. På høyskole, jeg hoppet av høyskole, ikke sant? Og har jobbet egentlig bare. De siste 10 årene så har jeg jobbet for meg selv, gjort mine greier, og vi bor i Norge. Et lite land, veldig fint land, kjekt å bo her, men det er ikke nødvendigvis det mest spennende landet i verden. Beklager om å si det. Det er veldig bra å bo her, ikke misforstå meg. Men liksom, hvis ikke du jobber i stat eller kommune eller et eller annet sånt, så kan du fort bli en litt sånn her, føle deg, ja, kanskje litt utenfor på et vis, da, fordi at du gjør dine greier. Men da tror jeg jo nå tror jeg, for å være helt ærlig, at det endrer seg. Det må endre seg, for det at vi kanskje liksom fyller opp de neste 50 årene med folk inn i kommune og stat. Altså, vi må ha folk til å tenke og gjøre nye ting. Så det tror jeg er på en måte virkelig, det kommer til å endre seg. Og dermed, og ikke minst derfor, tenker jeg, er det viktig, akkurat det vi snakker om i dag, å ikke passe inn. Hvorfor det er viktig? Fordi jeg tenker noen ganger, det er sånn forbasket at vi på dødelig liv skal gjøre, bruke ekstremt mye energi da, på å passe inn alle mulige steder. Ikke sant? Gjør hva som helst for at folk skal like oss og bli godt likt, og folk skal være enige med oss. Og hvis du forstår hva jeg mener, liksom, bruker mye energi på å bli både godt likt og passe inn og være likt som at folk er enige og så videre. Men så tenker jeg, det er egentlig bare en utopi. For hvem passer egentlig inn overalt? Det er jo ingen som gjør det. Sant? Og når jeg snakker om dette, så er det litt fordi at, å ha i bakhodet, at det er ganske mange som er
stresset. Det ganske mange som har ekstremt høye skuldre, som føler de mislykket, eller føler de ikke får til, og så videre, og så videre, og så videre. Og jeg tror veldig mye handler om at vi ligger en slags forventning på oss selv om at vi skal passe inn og få til alt. Mens saken og sannheten er jo den at du passer ikke inn alle steder. Alle liker deg ikke. Alle tror ikke på det du holder på med. Alle kommer ikke til å heie på deg. Alle kommer ikke til å klappe for deg. Er du med? Ikke for meg heller. Og det er helt ok. Og det er sånn det må være. Det som er viktig er jo at du tror på deg selv. At du liker deg selv. At du er tilfreds med deg selv. Men det som skjer er at hvis jeg skal tenke at det skal være godt likt hos alle, at folk skal tro på det jeg holder på med, at alle må tro på det jeg holder på med. Altså for det første så vil jeg føle at jeg aldri strekker til, for det andre vil jeg føle at jeg kommer ikke til å like meg selv. Fordi at alle liker meg ikke, så på en måte da kommer den usikkerheten din. Men det vi bør egentlig kanskje bli flinkere til, og egentlig driter i å bli godt likt av alle. Når jeg snakker om det å ikke passe inn, så handler det ikke om at ikke du skal ha venner, at ikke du skal ha tilhørighet, for det er jo grunnleggende behov vi har som mennesker. Men det er alltid folk som vil på en måte være rundt deg, som på en måte tror på deg, og så videre. Og det trenger jeg, og det trenger du, og det trenger vi. Men jeg gidder ikke å på en måte navigere etter at alle skal like meg, og alle skal tro på det jeg holder på med. Jeg tror på det jeg gjør. Jeg tror på det jeg holder på med. På en måte så holder det. Og når jeg sier dette, så sier jeg det litt fordi at nå er det ny høst. Vi skal i gang med nye greier. Vi skal i gang med nye studier, kanskje ny skole. Kanskje vi har byttet jobb, nye kolleger. Kanskje noen har flyttet, ny by, nytt nabolag og så videre og så videre. Nye ting kanskje, sant? Men hvis målet vårt da er at nå må jeg få med meg alt. Jeg må bli godt likt av alle. Jeg må være liksom på en måte på hugget og på en måte både sosialt sett og på sosiale medier og på skole og levere og så videre og så videre. Altså det er bare en oppskrift da. En solid og god oppskrift på å bli utslitt og bli lei og miste motet, bli deprimert i det hele tatt. Helt seriøst. Så når jeg sier ikke pass inn, så er det fordi at det er rett og slett et slags initiativ til å tro på det du holder på med. Foredle, kanskje et dårlig ord, men liksom finne frem til det som er deg. Og på en måte løfte det frem. For jeg tror jo helt oppriktig at når vi leverer til folk rundt oss den vi er, uten på en måte sånn glanspapirinnpakning liksom. Når vi på en måte er ærlige, når vi er ekte, når vi på en måte leverer den vi er på godt og vondt, da, så skjer det noe. Er du med? Tenk på det, når du møter mennesker som du opplever ekte, de er engasjerte, de er overgitte til liksom det de holder på med, eller de viser på en måte et oppriktig og ærlig og engasjert uttrykk, så smitter det. Det er noe med det, ikke sant? Og det er det som er på en måte poenget her, at både du og jeg bør heller putte energien vår inn der, enn på å skulle bli, liksom, passe inn og være godt likt overalt. Er du med meg? Så egentlig så er det egentlig bare det jeg vil si da, denne høsten. Drit i å passe inn alle steder. Drit i å skulle liksom bli godt likt av alle. Er du med? Bruk heller energi på det du holder på med. Bruk tiden på eller på en måte kom med det du er, den du er. For det er det jeg trenger, at du kommer med den du er. Det er det folk rundt deg egentlig trenger, at du kommer med dine meninger, dine tanker, dine verdier, dine ideer og så videre og så videre. Det er det folk trenger. Så i et større perspektiv, så tenker langsiktig, så tenker 50 år frem, så er det mer den type tankegang som trengs da. For å være helt ærlig. Det er det som trengs for å starte nye ting. Det er det som trengs for å på en måte gå i gang med prosjekter som kanskje ikke er helt mainstream, men som vi trenger på lang sikt. Men da må man også kunne våge å tåle å stå i det og ikke passe inn overalt. Er du med meg? Veldig engasjert. Men disse tingene er så egentlig utrolig viktig,
Og jeg tror at det er en god medisin og en god oppskrift på å ha det greiere i hverdagen, for å være helt ærlig. Jeg sier ikke nødvendigvis lettere, men greiere. Jeg tror man blir mer tilfreds da. Så uansett, jeg håper oppstarten på høsten din blir veldig bra. Jeg håper der du er og det du skal i gang med blir bra. Jeg heier på deg. Håper du blir med utover i sesongen nå på disse podcastene. Anbefaler den gjerne. Det sitter jeg veldig stor pris på. Du kan abonnere på iTunes eller på der du hører din på podcaster. Uansett, inntil neste onsdag så håper jeg at du har det veldig bra, og så høres vi igjen da. We'll be right back.